I den lille bygda Mosvik i Nord-Trøndelag ligger hjørnesteinsbedriften Elsøy. Ettersom markedet på hjørnesteiner fort ble mettet, konsentrerer bedriften seg om å produsere hotellseifer. Platene klippes nøyaktig til enhver tid. Men Auda, der kom det visst en plate som ikke var helt i Olsens smak. Men Olsen kommer raskt i gang igjen på knekka. Ja, denne karen får nok sveis på tingene. Her røykes platene etter Petterud-metoden. Og en liten pust i bakken før man går videre i arbeidet. Allerede fra den tidlige morgen har produksjonen vært i full gang. Selv om ikke alle har fått på seg klærne ennå. I administrasjon er morgenhumøret på topp. Her ser vi en representant av det spykkekjønn som dette var skjønt en vits fortalt sist fredag. Nå da, er man litt trett etter nattens strabater, eller er det krampegråt etter en samtale med den belgiske distributør? Så var det trengs. Denne karen sørger for å fylle opp fabrikken med de underligste stålkvaliteter. Det moderne kontorlandskap åpner for kommunikasjon mellom avdelingene. Her er det teknisk direktør Dues med en representant fra produksjonen som forhører seg om siste ukes tippekamp uten å bli spesielt klokere av det svar som oppnås. En bedrift av i dag krever en effektiv budtjeneste. Her er postens representant som kommer på besøk. Men hun vil ikke åpne posten. Og han er bortreist. Så er en trøstombærer med god mye forrettet sak. Litt ut på formiddagen gjør økonomiavdelingen sin ankomst. En lang arbeidsdag fylt av debit og kredit og forskuddsutbetalinger ligger foran de tapre menn. Og ja da, det kan gå litt rundt for noen av deg. Hvorfor er denne karen så glad? Hvorfor løper denne glade optimist? Jo! Nå er det tid for dagens lunsj. Hver dag blir sett frem til med stor spat. Dagens palett er bløtkake, som blir fortært med stor gemyttelighet. Lunsjen varer i 2 timer, bare avbrytt av nødvendige telefonsamtaler. På en liten pust i bakken før en ny økt tar til. Ja, disse karene tåler nok en trekk. Og en liten flørt blir det også tid til. Her står han søster uten stans. Her er en kar som har gardert seg mot sjef fra formannen. Og i prøvetiden blir han satt til å rydde. En egen gjøglegruppe er etablert for å sette fart i produksjonen. Og litt aerobik myker opp stive lemmer. Oppe i andre etasje finner vi eneste hane på hemsen. Og inne hos den yngre garde er flittige hender og stakketøy i ustanselig aktivitet. Ja, vi sier Småls Andersen, frøken, har du lyst på et lite eventyr? Og her ser vi et ungdomsbilde av herr Karlsen. Mens det er forskjellig nærfull aktivitet. Her ser vi nesten luktfritt stål fra gamle russiske ubåter blir endret til smerte og tidsriktige produkter for nåtidens kravstore publikum. Dødsugging må til. Før sjefen går inn til lakering.
blant pupper og lår i første etasje foregår slutt på sammensetningen. Her gir sjefen en siste finish. Mens siste skrik i høyteknologi tar sluttest. Til slutt gir sjefen en sentrifugering for å fjerne den siste resten av fuktighet. Og så var det klart for utsendelse til de sortbuskede menn i alle verdensdeler. Videreutvikling må til for en bedrift i medvirkning. Her er et klipp fra utviklingsavdelingen, der to representanter fra arbeid for trygg finner ut hva som er opp og ned på en av bedriftens nye modeller for småsaker. Kompakt hjerne gir kompakt safe. Og mens natten senker seg over Mosvik, sier vi farvel til El Safe, en bedrift i trygghetens tjeneste.